formiddag og velkommen til KTV-nyhetene. Tirsdag kom vaksina for svininfluensa til Kristiansand. For å unngå lange køer har vaksinasjonskontoret et eget lokale kun opprettet for svininfluensavaksinen. Venterommet på vaksinasjonskontoret i Tollbogata 14 har stort sett vært fullt siden vaksinasjonen startet på tirsdag. Det har vært veldig stor pågang. Vi hadde de aller første for to dager siden, det var veldig få. Men så hadde vi et veldig stort rush i går. Da vaksinerte vi vel kanskje rundt 70-80 totalt for svininfluensa. I tillegg så har vi stor pågang nå frem til nå på formiddagen i dag, da, så vi har lange køer. Vær så god, neste. Hvis du klarer å slappe helt av i den andre. Carina Smith var en av de som tok sine forhåndsregler for å ikke bli syk. Jeg ønsker å være trygg, altså gjøre det som jeg kan for å unngå å bli syk. Og da ser det ikke ut som det er noen annen mulighet enn å ta en vaksine. Og foreløpig er det ikke meldt om uventede bivirkninger. Jeg har ikke hørt noen ting så langt enda. Det har jeg ikke. Det er jo helst de lette symptomene som man kjenner på. Det er ikke alltid at vi får høre noen ting om. De litt mer alvorlige tilfellene med bivirkninger, de skal jo meldes inn til folkehelsa. Så det er kanskje helst de som kommer fram, men det er jo veldig, veldig sjelden. Og det har vært stor pågang, og Kristiansand holdt på å gå tom for vaksine. Camilla Pedersen, du er på vaksinasjonskontoret i byen, og hva er siste nytt? Ja, nå står jeg her med kommuneoverlege Vegard Wige. Kristiansand holder på å gå tom for svineinfluensavaksin. Kan du fortelle hvordan dere håndterer denne situasjonen? Det er jo egentlig ikke noe verre situasjon enn at vi må bruke litt lengre tid på å vaksinere folk enn det vi hadde gjort ellers. Og det tenker jeg er ikke så veldig mye dramatikk i. Vi må ha forståelse for at nå er det en ny infeksjonssykdom på gang. Vaksinen må lages fra bånd av for denne sykdommen. Og dermed så har vi hatt litt tidspress. Og hele verden vil ha den samme vaksinen helt samtidig. Så vaksineprodusenten som Nasjonalt folkehelseinstitutt har avtale med, har hatt litt problemer med å levere fullt så mange vaksiner fullt så fort som det de hadde antydet i utgangspunktet. Hva skjer med risikogruppene da? Folk i risikogruppene er prioritert å komme først til mølla når det gjelder vaksinering. Og andre skal ikke få noe før vi har gjort unna folk i risikogruppene. Nå har vi kjørt ut ganske mange vaksiner til fastlegekontorene, så folk i Kristiansand som er i risikogruppene vil jeg anbefale nå i første rekke kontakte fastlegekontoret sitt, og da får de vite om hvordan vaksinasjonen vil foregå der, og hvilket tidspunkt de kan komme dit og få vaksine. I løpet av et par uker så har vi fått flere vaksiner og kan ta opp igjen vaksinasjonsvirksomheten ved vaksinasjonskontoret vårt. I tillegg til det vanlige vaksinasjonskontoret, så vil vi også starte med en egen, fra 9. november, en egen vaksinasjonsklinikk hvor vi kan ta unna ganske mange samtidig på Kongens senter oppe i Dronningens gate. Yes, det var siste nytt fra svininfluensavaksin. Takk til deg, reporter Camilla Pedersen. Tidligere i år avslørte KTV at Kristiansand kommune holdt tilbake informasjon om at det er høy radonkonsentrasjon i byen. Bystyret lovte da at de skulle bli flinkere til å opplyse folk om radon. Nå blir de kritisert for at informasjonen er for dårlig. Tidligere velforeningsleder og beboer på Gimlekollen, Alf Helgeland, er provosert over manglende informasjon om radonfare fra kommunen. Litt pussig for meg at ikke kommunen driver forebyggende arbeid når de vet at denne gassen tar livet av så mange mennesker og kan spare stat og kommune for masse penger. Men ifølge senioringeniør i kommunen, Ulrik Ulvenes, har kommunen gjort et godt arbeid. Vi har utarbeidet et temakart for radon, som publikum kan gå inn og se på internett, med informasjon om hvor det er målt, og hvor det er funnet høye verdier, og hvor det også er lave verdier. Det er det vi har gjort, samtidig som vi gir råd og veiledning til befolkningen når de ringer inn til oss og spør hva skal jeg gjøre. Jeg har lyst til å måle radon, hvordan går jeg frem da? Det er det vi har gjort. Dette synes ikke Helgeland er godt nok. Han vil ha mer oppsøkende virksomhet fra kommunen.
Det skal jo ikke så mye til. Ta en runde i nabolaget her, forflytt der til et annet boområde, spør hva folk vet om radon. På bakgrunn av den forrige henvendelsen jeg hadde, så har jeg sikkert hatt flere hundre telefonsamtaler. Folk som har stoppet meg og spurt hva innebærer dette, hva kan jeg gjøre i forhold til det. Ordfører Per Sigurd Sørensen mener informasjonen på nett og per telefon holder. Så sånn sett har vi gjort vårt. Og så er det da en handlingsplan, og det er organisert noe informasjon og hvordan dette skal gjøres for boligeiere. Det er boligeiere selv som må ta initiativ for egen bolig i den grad de ønsker det. I går var det endelig klart for offisiell åpning av det noen kaller Norges flotteste videregående skole. Etter bråk om søknad om skjenkeløyve var det kunstneriske og det kulinariske som var i fokus på Tangen. Ja, det ser flott ut, og det er det også. Til de 200 gjestene hadde elevene på kokk- og servitørlinja forberedt 28 forskjellige typer tapas. Vi har farris med sitron der. Og spente førsteårselever sørget for at gjestene hadde drikke i glasa. Nei, det er litt nervøst. Når, sånn i forkant så skjelver knærene litt ekstra, og du er redd for å gjøre noe feil, men når du er i det, så går det som regel bra. Og fylkesordføreren er stolt over den nye skolen. Det er jo en stor glede. Det har vært et prosjekt som vi måtte arbeide mye med for å få realisert. Særlig fra begynnelsen var det mye skepsis. Men i dag tror jeg alle er glad og ser at dette var et veldig fornuftig og godt grep. Og det mangler ikke på gode ord fra rektor heller. Ja, jeg er superfornøyd med skolen. Vi har fått en skole som både arkitektonisk og designmessig er i verdensklasse. Har det vært litt oppmerksomhet rundt dette her med at dere har søkt kommunen om skjenkeløyve? Har det skapt noe skår i gleden? Nei, overhodet ikke. Så vi har søkt på vanlige betingelser og fått den forankret hos rådmann, og så får den saksbehandlingen i kommunen gå sin gang. Radio Kristiansand blir teket av lufta før året er omme. Tysdag ble det endelig klart at kanalen ikke får fornyet konsesjon. Etter 13 år på lufta sier Kulturdepartementet stopp. Kolveien er ute, flytrafikken går som den skal, og det har ikke meldt om noen problemer på veiene. Så dermed så kan vi si at trafikkmessig så er dette en strålende dag. Men det sendes fortsatt fra Radio Kristiansands lokaler i Markens gate. Men fra 1. januar 2010 står de uten konsesjon og uten mulighet til å nå ut til Kristiansands befolkning. Det er nesten sånn at jeg tenker sånn, det kan jo ikke skje. Den dagen der skal ikke skje, det kan ikke det. Du, jeg har for å si sånn, ikke tenkt så mye på det, fordi vi har så mye planer og skal arrangere en stor fest om 3 uker til. Og frem til da så tror jeg motivasjonen er veldig bra. Etter den festen, da kommer jeg sikkert til å begynne å tenke på at vi skal slutte om en måned til. Programleder Helge Martin Markussen sa følgende til Sørnett tidligere i år. Sånn som det er blitt nå, så jeg føler meg rimelig sikker på at det blir oss og Kristiansand Lokalradio, /radioen, som får de konsesjonene. Hva skjedde? Ja, det må du nesten spørre Trond Giske om hva som skjedde. Men nei, vi tappte, og sånn er det. De som vant Energy har levert et annet bud, som en kollega sa. Noen har bløffet bedre enn andre. Jeg skal ikke si at de har gjort det, men det er jo det som blir sagt da, i bransjen. Han har vært programleder i Radio Kristiansand i 4 år, men føler seg langt fra klar for siste sending. Det blir, for å si det rett ut, jeg tror det blir for jævlig. Den dagen kommer nok til å være den verste. Når vi fikk meldingen så var det sjokk og ble provosert, men når det liksom endelig er avgjort og du låser døren for siste gang, så du sier, jeg tror det blir leit. En SMS med riktig svar. Her får du The Microbox.